Hjertelig velkommen til min superhistorie, der du forteller, og jeg tegner. Dagens fortelleglade gjest er... Lea! Hvor gammel du, Lea? 20. Favoritter? Nok snakk! Lea, få høre din superhistorie. Vær så god. Det var en gang en drage som heter Billy som bodde i den mørke skogen. Hvordan så Billy ut? Han var lysegrønn med mørkegrønne prikker. Billy bodde i den mørke skogen, og så hadde han ingen venner. Og så sa han, jeg må finne meg en venn. Og så dro han til byen for å finne seg en venn. Med en gang han kom til byen, så var det mange mennesker som så på han. En drage, og så ble Billy litt leise. Han sa... og så dro han hjem trist, og hodet ble sånn. Og på veien hjem, så var det en skummel som var sånn her. Hva er det som laget din? En slem drage. Han hadde noe på hodet. En pigg. En pigg? Ja. Hvordan farger du på den? Med rosa. Med rosa pinn? Ja. Hva heter den dragen der da? Blok. Han spruta ild på alle. Gråil. Gråil? Byen var i brann, og så alle menneskene ropte hjelp en drage, og så sa Willy. Ja, jeg vet det er en drage, men blok. Stod rett bak Willy. Hvordan ansiktsuttrykk hadde han da? Han sa sånn nei. Så sa Willy nå. Du får brenn og spise alle menneskene i byen hvis du klarer å finne hva som er på herre gåten. Hvilket dyr er sterkest? Og da sa han, jeg er sterkest. Nei. Krokodille. Nei. Løve. Nei. Det er snegla. Hvorfor det? Fordi snegla kan bære huset ditt på ryggen. Ok, begynner din. Og så sa han, nå skal jeg være lur og lur, Willy. Hva som skjedde videre da? Blokkspill på en blokkfløyte. Det var magisk musikk. Og så fikk han sånne runde røde øyne. Og så hørte han bare på han. Hva ville han at han skulle gjøre da? Drape Willy. Og så spruta Willy regnbuen. Sånn, alle ble vanlige igjen. Filleren! Og så fløy han seg vei. Og så ropte menneskene. Yippie! Ikke Willy da. Hva han sa da? Jeg er en snill drage, bare sånn dere vet det. Er du en snill drage? Du kan være vennen vår. Og slutt. For en fantastisk historie. Hva synes du selv? Bra. High five.